Tutt likam som tutt ekvær. Men tutt ekvær ikkje tu. Men fyrir kymra folk for en røtja likam så øyla vel. Øyla denta likam som omtalt skulle livet av til å gjøre. Det var av ångon skal jeg si der. Du skal ikke livet av uten jæriska likam. Du kan pleia til og pleia til og pleia til. Det får gongu til enda så lykkevel. Tu erst ande, sval og likam. God ande, og de som tilbyr han skulle tilbyr han og i anda og i sannløyga. God ein ande, og tar som tilbyr han må tilbyr han og i anda og sannløyga. God ein ande. God ikke bare ande, han ein ande. Ein ande god. Ein avusur. Slå opp i King James. Der stender ein ande. Og det som tilbyr han, du hever anda til å tilbyr god vi, og kjenne han, og kjenne han seg nærmest til han nær, og høyre fra hånden, og være løyder av hånden, og så videre. Og det meningen vi til høyla. Men til jøkken Jesus Krist, til jøkken hans fullgjørda versk, at du bøyde det vi Golgata kross, og møttykker frelsene som han har gjørst littna for det. Og her i synden vil avtåa, du vil vaska, og Jesus Kristus døra bare blaue, vaska vår, og vaska. Tun sal, og tun ande vil enderfødder, du først anna nutja innblasing av Guds anda. Du vil enderfødder. Og ta kjemme likam, skal jeg si, ta i rett så likam bare til ekvær. Jeg tror ikke jeg play at likam så holdt det av. Jeg har bare noen få år etter, det var ikke 20 år, om det er 30 til lukka mykje. Altså, jeg har ikke noen år her, det som jeg gjør, jeg var 20, knapt nå jeg var 4 tror jeg om 4 måneder. Hver tog inn ferden. Kan jeg si, jeg rau kapp som unger, og sparka fotball, og hvert vikeskifte, og nu begynner jeg å få boken, og for å renne og fasta, og jeg skal være best i år, og tog idrottene. Ja, det bare i år. Hvor hun legger ut til om en 2 år, om du har vært ut i linen som vann i år. Det fløy slikkende kan vi ikke. Og i avløkene har det omgantutning. Du skal framfor godtøyt og dorst. Hva er det du brukte denne tog her å gjøre til? Jeg får i kyrkje av til som mener svartaløy. Sette meg her. Jeg har det ikke. Men det var bare til å dolma samvitsene. Jeg bøte på det litt sinter. Og bare var vi først. Du frelster? Du frelster? Vars du? Jeg tar du først herfra, så det rett statt tjatt her for framan gode. Vars du det? Eller vevna du det bare? Hvis det bare vevna det, så det ikke rett statt. Så Bibelen sier at anden ber vittnesbord vi ande okkara at vi Guds bønn. Rom 8:16. At vi Guds bønn. Så de som Guds bønn, her ber anden, holde anden vittnesbord vi ande okkara, og okkara innaste, okkara samviske, okkara medvide, okkara undermedvide, at vi Guds bønn. Og først Hans brev 5:16, eller 5:13, eller 5:16, sier at dette er skrivet til dere for at de skulle vite at de heva av et liv til som trygg var navn Guds soner. Vi som trygg var navn Guds soner, verlige og kjenne han. Han okkara. Vi vet at det, som Øysten Rom 8 sier, at vi Guds bønn, og at vi heva av et liv. Det er ikke kanska. Og til at da Jesus kommer atter, så stender det at de som hansara, vi hansara komo, de skulle være ombrøyt. De som hansara, vi hansara komo, de være ombrøyt. Og i dørdalikam, litt opp. Lukas som han var litt opp. Vi vil brøyt litt evet likam, ta få vi dere evige opprøsna likam. Da han kommer atter, de som livet til han kommer. Og jeg vet her, jeg vil leve nå i sørste tog. Og jeg vet at jeg skal bare vite at jeg i hans her, så vil jeg ombrøyter. Vite at jeg
så vi god vegna det som Jesus har gjort, og handler meg at det er aløyna. Det er grunderleg. Det er det som stand i. Mine verk er bare til å pregva hver gjør det til. At det er av Guds baden. Det er ikke for å være Guds baden, men det er for det er bare vittnesbord om det at det er hent. Ikke annet. Men jeg får løn etter mine verskene. Men jeg er ikke frelstur av verskene. Verskene det er en frukt av tog at det er av Guds baden. Og det er av nøye, vitrykk. Det er givet fra Guds hånd av nøye, til å si at det var av oppe på båret, av fortjent. Men det er vitrykk at vi tenker med det. Tog er frelsen ikke av akkurat trykk. Nei, hun vil ikke med det vitrykk. Frelsen er omgang, hun kviler omgang til akkurat trygg. Akkurat trygg er bare til at vi tenker med til henne. Frelsen kviler av Jesus Kristus fullkjert av verset, og det er gjørst. Og her var det jeg og to, og alle andre, og i råkna. Men vi må tenke med til det. Og det er vi trygg. Og hva er det trygg? Einfalt allit. Allit. Og det som Jesus har gjørst, og det som Guds ord sier okken, han har gjørst. Og at han døg for allan heimen. God gav sånn for allan heimen, til dess at hver som helst utrøyre han, ikke skulle glætas, men han var evigt værande liv. Evigt værande. Det var ikke til at det var evigt, ikke bare til at det har en avsang kvalitet, goddommelig liv. Men så kan du mistolka det på alle mulige måter. Nei, du finner ikke evigt værande til enda noe til. Og det er ikke gode. Men det er hundalig til at de som tid øyne som ganger renna og pleier til kroppar. Tid av øyne en ande og en sal som øyne lever av. Men meningen er tann at du skulle være satt ved god her i løven. Og til vi er synden er sauna, ikke bare sauna og i prinsippen, men at du ikke møter det. Så at det kommer til til, du er avgnad av frelsene, vi trygg som vi sa til Janne. God gav Jesus av nøye, men vi tenker mot frelsene, vi tenker mot Jesus, og det er vi trygg. Det er trygg at han gjør det for just meg, og han gjør det for just det. Just det, du var uraknavr. Halleluja. Nå, det undrar meg, jeg kan ikke rævlige turer rundt om Toftavatn. Det er mest for sykenaskilt, og for å huksa og bia, og få friska luft. Og jeg rører meg, og det kan ikke tverfer rundt her, så kan ikke 45 minutter. Det er ikke for å svarte og få pulsen så rævlig opp, men for å rører meg, og så gjør jeg stretchevendinger hjemme, for ryggen og bøyne og akkurat sånt. Men lika mye som det er bare ekvær. Det kommer nummer 3, og i Guds åre. Og det da, ante, sal og likam. 4 Thessalonika 5:23. God gav til ante, sal og likam med å være varvått i høyden lydj inntil det vårs Herre Jesus Kristus. Ante, sal og likam. Den naturlige menneska sier likam, sal og ante. Og det var slett ikke hva ante er. Og typisk at de falskene de setter i stegen for det sanne andlige livet, så får de at ikke yoga, som forlønges av seg at de vil røre seg så litt. Og de vet slett ikke hva yoga er. Yoga er hinduisme, som er ført inn i Vestrøymen. Og her, overast og yoga er det sånne indarar, regulære hinduister, og tar skriva bøker, og tar kommer nyer. Så er det ganske sånne light versjoner av yoga, men du først alltid onker vendinger, så først onker år du skal endertekke. Og det er jo hinduistisk år, og det er navnene av et eller annet og indisk og goden, som egentlig er alle samler et eller annet, hvert han øyneste øyn. Jesus sier, jeg er veveren sannløgjen og løyve. Ongen vever kommer et færen utan vi mer. Du kommer ikke et færen utan vi Jesus.
Tog menneskene fattelig synd, og hver første foreldre fattelig synd, og det har vi alt arva, vi er født i synd. Det er stendt i Guds året, i Salma 6, halde det, eller 8, at i synd ævl maur munne fram. Du er ælen fram, du er født i synd, du er arvana. Det lærer Romerbrevet, at vi tar arva syndene fra henne fyrre Adam, og vi må komme inn i henne 17 Adam, som er Jesus Kristus, Herren av himne. Du må komme inn i han. Og det er ikke per automatikk, du mener svartaløy døpte, ta det vart løy til. Mener svartaløy. Han døpte det. Og igjen en huset til kalla kyrkjan. Her er tanter er frelst, og de som er frelst, er frelst av misjonshusen til en misjonsvik. Og det vi kjenner presten slett ikke. Han tar sånn om en heilig badnet ihop, og nøyen at du møter i døpen. Så taler Bibelen ikke. Så taler Bibelen ikke, at det er nekker automatikker her av sakramentet, og så er du blastet for fær noe liv løyve. Og hokser ikke mer god, utan bare anketøy. Men så kjenner du han slett ikke. Det kommer ikke bare mal. Og man ser fruktene av det som framløyer. De som er og Krists, ta sast Adam, hva levna til livet, og hva til livet fire. Ikke til at ting ikke henta, og de ikke kunne å gjøre feiler, men til fortsette av livet fire Jesus og vi honom. Og egentlig at det kjent til stitches, så er det til ta i du stendet vidt av sjálvun, eller være spurtur, er du frelstur? Er du klar av ferdig igjen? Så hva er ta svære? Da kan du likva, da kan du skaka der rundt, da kan du tvattla. Da kan du si okkur tvattl, men hva er sannløgjen? Er du klarer? Han frelsti, han er klarer. Tydelig spyr jeg til, er du klarer? Er du frelstur eller frelst? Og det kan du være i det her som du erst. Du kan bodja til knø og avkalla Jesu navn. Og bya han frelsa te. Bya han teka møte til og vaska til sin dyrra bara blåe. Ja, du han gjør det da for te. Han sa blå rann av Golgata krosset fire te. Blå Jesu Krist, sonar Guds, røntsar okkom fra atlar synd. Fyrst i Johannes 5:6. Nå, 8:6, mann. Røntsar okkom fra atlar synd. Øysne te. Kom til hans her i det. Jeg søkner det til tess. Amen.